What's up for the night? She seemed like she wanted me. Take her to the sky, you still keep a low profile. At the time, she didn't notice that I was mine. Cause I had it under control. So I sat down, one of my places. Sit down first, oh, alright. She agreed, so I pulled out the keys to my spaceship. Nye muligheter og fantastisk vær. Vi skal sjekke stemningen på festival. Hei, hei. Hvordan det å være på Skjærgårdsgutter? Jeg bruker å si det sånn. Meget. Hva ditt beste minne på Skjærgårds så langt i år? Jeg tror det å kjøpe is med 80 jenter. Senkveld i går. Fantastisk. Det var... Han, Tim. Ja, han, Tim. Hva heter det? Det var i går. Tim Hodges. Ja, Tim Hus. Han var sykt bra. Nå, akkurat nå. Han Tim Hughes. Favorittmusikksjangeren din? Nei, det blir nok litt små rock'n'roll. Kanskje Switchfoot, det blir bra, vet du. Da har jeg dibsa meg fri fra jobben, så det skal vi få med oss. Og da må du være på vakt. Honky Tonk og Polka. Hva gleder du deg mest til fortsettelsen av festivalen? Switchfoot, og så Jesus Loves Electro. Hip-hop eller opera? Låssang, kanskje? Hip-hop. Pop. Sol. Ja. Sommer? Ja. Skjærgårds? Ja. Hvor bra har du det her på Skjærgårds på en skala? Fra 1 til 10. For eksempel? 20. Hvis jeg sier skala, hva sier du da? At det er mye mer enorm skala. Det er veldig bra å være her. Hvor bra har dere det på Skjærgårds på en skala? Fra hva? Hvilken skala? Hvordan? Du definerer en skala. Ja, hvis vi sier fra 1 til 10, da, så sier vi vel en 12. Ja. Ja. Jeg sier hva sier du da? Hva sier du? Hva sier du hvis jeg sier hva sier du? Hva sier du? Hva sier du hvis jeg sier hva sier du, og du sier hva sier du? Jeg vet ikke. Nå befinner vi oss i det tyrkiske hjørnet, for å kalle det det. Hvordan går det med Tyrkia i år, holdt jeg på å si? Tyrkia har det nok fint. Ja. Hvordan går det med misjonsprosjektet vårt? Jo, her har masse liv. Det er veldig gøy. Mange som er innom standen, og vi koser oss. Vi jobber jo hardt med å gå til Tyrkia da, så kjøp en skritteller, kom inn og registrere skrittene. Vi skal bare ha 7.200.000 steg. Hvilken musikksjanger er du glad i? Tyrkisk folkemusikk, så klart. Hallo! Hei, hva heter du? Rakel. Rakel? Og hva heter du da? Dette Mia. Hvordan har dere det her på Skjærgårds da? Godt. Er dere det bra? Ja. Hvis jeg tenker på sommer, hva tror du jeg tenker på da? Skjærgårds. Ja. Hvilken bevegelse liker dere best når dere hører på musikk?